Kan ikke du si litt om status for Demensplan 2020? Den jo nå i rute, vi går inn i det siste året. Foreløpige erfaringer med planen jo at det har skjedd mye positivt i kommunene. Der vi har fått på plass flere demensteam. Vi har fått på plass en plikt for å tilby dagaktivitetstilbud i alle kommuner. Og mye annet. Men vi ser også at vi ikke helt i mål, så da planlegger vi også en ny plan. Og da kommer spørsmålet, hvorfor en ny demensplan? Aldring og helse har jo gjennomført en nasjonal kartlegging som de gjør hvert fjerde år, og der ser vi at til tross for at det skjer mye positivt, så er det fortsatt mye utfordringer som gjenstår. En av hovedutfordringene vi har sett jo at alt for få får en diagnose eller blir utredet for en diagnose. Vi ser jo at hvis man kobler registerdata opp mot de anslag man har over de som har en antatt demenssykdom, så er det bare underkant av 60% som blir utredet for en diagnose, og det jo veldig lavt. Andre utfordringer vi ser jo på en måte, det jo fortsatt sånn at det ikke har en kur, sånn at det fortsatt behov for å forske videre, og både på en måte å løse gåten, men også på en måte hva som virker i hverdagen for folk flest. Og så har vi også på en måte i det siste stadiet vi på nå, da, så ser vi også at det behov for å jobbe med mer kunnskap i befolkningen og hos helsepersonell for å på en måte blant annet redusere stigma. Sånn at flere kan oppsøke hjelp og få den hjelpen de trenger. Ja. Og er det noen flere satsninger som kommer etter hvert? Det er litt tidlig å si hva satsingene blir. Altså, nå vi mer på et skissestadie, så at vi på en måte peker litt på en måte, hva som har vært bra med dagens plan og hva som er utfordringsbildet, og så vil jo på en måte regjeringen etter hvert tar stilling til innsatsene, mer som konkrete satsinger. Da. Det kan vi ikke uttale oss om på nåværende tidspunkt, men at man finner noe som peker på de utfordringene jeg nevnte, det vil jo være naturlig. Men det foregår mye godt arbeid i kommunene, sånn som du ser det. Det skjer jo mye bra i norske kommuner, men kommunene jo også veldig ulike. Da. Men det jo, vi har jo lokalt selvstyre som står sterkt i det landet her, og da må jo på en måte kommunene selv finne gode måter å løse sine tjenester på, og det jo litt av vår jobb å på en måte bidra til å spre gode eksempler og kanskje ha tilskuddsordninger som understøtter en viss retning som vi ser det faglig riktig å gå. Da. Og hva har vært de beste tingene, tenker du, med Demensplan 2020? Jeg tror nok på en måte det at man har en plan og har oppmerksomhet på det fra statlig hold, det på en måte viktig for de det gjelder, også pårørende og de med demens. At de på en måte blir anerkjent, at de står i en utfordring og har et behov. For de ute i tjenestene så jo på en måte det et viktig verktøy i sitt lokale arbeid, også at de på en måte kan hente inspirasjon, de kan se hvordan andre kommuner har løst det på, eller de kan finne tilskuddsordninger som de kan søke på, få kompetanseheving. At de finner inspirasjon, rett og slett. Da.